Yes. På lørdag så skal vi ha vår første utstilling. Dette vi i Oslo Underground, som har planlagt en stund nå å ha en pop-up-utstilling av Oslos skjulte skatter. Der har vi lyst til å vise hva vi driver med, vise fram hobbyen vår. Få et litt positivt syn på hva urban exploring handler om. Vi vil vise oslofolket en ny side av byen deres. Rett og slett at de skal få se noe nytt og annerledes. Så Oslo skjulte skatter, pop-up-utstilling av Oslo Underground med et etterfølgende treff for folk i miljøet, selvfølgelig. Og hvor vi da også skal feire det nye forumet over under, som allerede er oppe og går. Håper folk bruker det forumet mer fremover. For det å ta det litt tilbake til det gamle igjen. At vi har et sted hvor vi kan gå inn og lese rapporter. Hvor vi kan selv være med å bidra. Og vi har vårt eget sted, på en måte. Hvor vi kan dele hobbyen vår med hverandre. Så yes. Da drar vi ut, og så leverer vi disse her. Og så gleder vi oss til lørdagen. Kult å stille ut sitt eget bilde på et så kult sted. Nå skal mamma få se litt av hva jeg driver med og min hobby. Det kommer til å bli en veldig, veldig annerledes opplevelse for henne. Noe hun ikke er vant til. Det er mammaen min. Er det mor? Hei, hei. Hei. Astrid. Hyggelig. Hei, hei. Ja, ja, det må du gjøre. Men dere har jo prøvd en gang. Ja, det er koselig her. Oi, så fint. Hei! Vi går ned og titter litt. Jeg går hit. Hva? Jeg spør ikke så sykt dette.